Hei og velkommen til Justin Bieber-panelet. Siden verdens største popstjerne for øyeblikket, Justin Bieber, kommer til Norge denne uka, skal vi gi denne halvtimen til å snakke om Justin Biebers Oslo-besøk. Vi skal snakke om hans kjæreste, vi skal snakke om hans skandaler, for å nevne noen ting. Og for å advare deg, sånn her ser det ut når Justin Bieber er i Oslo. For en halvtime siden så kjørte han inn på Royal Christiania ved Jernbanetorget. Nei! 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 På Royal Christiania. Vi skal snakke mer om Justin Bieber straks, men først velkommen til panelet Gisle, Ida og Vegard! Hallo! Takk. Hallo! Hei! Hvordan går det? Jeg tok en liten dans på siden her, er det ingen andre som gjorde det? Det er bra, da. Gisle er redaktør for 730. Nei, jeg er utgiver. Utgiver av 730. Skriver masse saker om Justin Bieber. Blir det like hysterisk i Oslo denne gangen som det har vært før? Ja, jeg tror det. Jeg tror hypen er like stor. Jeg tror kanskje myndighetene har litt mer kontroll, men det blir like intenst. Men har han ikke litt sånn voksnere fans nå enn han hadde før? Nei, jeg tror ikke det. Jeg tror bare han har fått flere. Altså, mange spekulerer jo på hva Justin Bieber skal gjøre når han kommer til Oslo. Kommer til å lande i privatflyet sitt, gå på senkveld, tilbake i flyet og så dra? Eller kommer til å bli i Oslo og feste eller noe i dag? Hva tror vi? Jeg tenker jo at hvis han skal bli inn et sted og feste, så hadde jeg kanskje ikke valgt Oslo. sånn sett. Så jeg frykter jo at han kommer, gjør det han skal og drar igjen. Men det er jo lov å håpe. Det er lov å håpe. Annet, ja. Vegard, hvordan tror du Bieber er til å feste? A lot of cocaine. Nei, men jeg tror det er sånn, jeg tror han kommer til å komme, hvis det liksom det hadde vært det, han hadde leid en hel nattklubb, tenker jeg da, så kommer han jo med sånn squad rundt seg, som går sånn i ring, sånn hakke bortover, mens han går i midten med sånn svær Macklemore-pelskåpe. Alle er sånn, så bare sier han bare ja, og så bare spanderer han på alle, og bare er crazy banana. Kunne du tenkt deg vært på den festen? Ja. Jeg også, dere også det. Ja. Ida, du er så... Det er ganske hooked up. Du kan risikere å ha den på fest med Bieber. Og... Mener du det? For når du sier det, så får jeg puls med en gang. Kan jeg risikere å ha den på fest med Bieber? Og jeg blir ikke lei meg når du sier det. Hvorfor kan jeg? Og du også? Ja. Herregud, alle kommer til. Du må ikke... Ja, det hadde jeg mistet det på en måte. Det hadde bare blitt pinlig, tror jeg. Ja. Men dere, hva er det mest skandaløse dere noen gang har gjort? Ida? Ja. Jeg har stjålet en lyskaster fra et utested. En sånn svær... Ja, jeg er ikke stolt av det. Det er mange år siden, men det var veldig suksess på det nærspillet. Ja, det står det fra... Som rundt sånn. Har du den fremdeles? Nei, jeg ga den bort. Jeg tørte ikke å ha den lenger. Ja, men nei, Vegard. Altså, jeg har ikke gjort så veldig mye skandaløst, men altså, jeg har jo bydd veldig mye av selv på internett, og den gang så bare tok jeg og viste alle valkene mine og manboobsene mine og alt. No shame. Det er bare nydelig ingen skandale, da. Jeg følte det var en litt skandale, for jeg plutselig så merket jeg at det bildet spredde seg på internett, og det ble skrevet sånn veldig mye stygge ting og sånn, så jeg bare, helvete. Jeg lagde skandalen selv. Jeg tipper at det panelet her, og egentlig ingen kan måle seg med Justin Biebers merittliste når det kommer til skandaler. Vi har fyllekjøring, vi har nedkjøring av paparazzi-fotografer og spying på scenen, for å nevne noen ting. Vi i panelredaksjonen har satt frem det vi mener er Justin Biebers topp 5 skandaler. Se her. Dette er Justin Bieber i avhør. Kan du svare på min spørsmål? Etter en av de mange skandalene superstjerne har vært involvert i. Oh my god, Justin just got pulled over. DUI, alcohol or drugs? That was definitely asked before that question was said. Ja, han har litt akkvart å si unnskyld for. Først tilbake til 2012. Under verdensturnéåpningen i Arizona skjedde nemlig dette på scenen. Ja, du så riktig. Bieber spydde. Han forsvant faktisk veldig fort fra scenen begge de gangene, og det var tydelig at bandet var rådvillig for hva de skulle gjøre. Så til et turbulent kjærlighetsforhold. Det ble slutt mellom superparet i 2013. Men året etter er ekskjæresten tydeligvis et sensitivt tema. For under en forklaring til en advokat etter en angivelig voldsepisode mot en fotograf, får Bieber spørsmål om ekskjæresten. Har du noen gang snakket
with Selena Gomez and discuss your feelings about paparazzi with her. Och då klickade för superstjärnan. Don't ask me about her again. Sir. Move on to another. Don't ask me about her again. Have you ever? Don't ask me about her again. Don't ask me about her again. Wait, let's take a break. You know what? Just stop. We gotta take a break. Don't ask me about her again. Your client's not asking for a break. Don't ask me about her again. Bieber har alltså temperament. Og det går noen ganger ut over paparazzi-fotografer. What'd you say? You're watching, what'd you say? You're what fucking said, mate. You fucking little cock. Da Justin Bieber forlot et utested i Los Angeles i 2013, var han omringet av fotografer. Hey, what? Come on, guys. Her signaliserer han at folk må flytte seg. PC, come on, man. Men Bieber kjørte på en av fotograferne. Politiet mener Bieber ikke er skyldig på kjørselen, fordi paparazzi-fotografen beveger seg i veibana. Fotografen fikk lettere skade. Så til et slagsmål på Ibiza. Orlando Bloom langa ut mot Bieber midt i en fullsatt restaurant. Rett før Bloom slo til tenåringsidolet skal de to ha kranglet, og utenlandsk media har spekulert i om årsaken til krangelen kan ha vært en langvarig kjærlighetsfeide. Bieber har nemlig blitt sett med Blooms ekskone Miranda Kerr, og Bloom skal ha blitt sett på fest med Biebers ekskjæreste Selena Gomez. Så til Biebers største skandale hittil. I en gul Lamborghini kappkjørte han i Miami. Oh my god, Justin got pulled over. Oh my god, Justin. Uten gyldig førerkort og i påvirket tilstand. When he opened up the window and confronted Mr. Bieber, he smelled a strong odor of alcoholic beverage. Bieber ble arrestert. DUI, alcohol or drugs? Han satt arrestert i kort tid før han betalte 15 000 kroner i kausjon og slapp ut. Da saken gikk for retten, erkjente Bieber seg skyldig i uaktsom kjøring. Etterpå har 20-åringen sagt unnskyld. What's happened in the past has happened. I just want to make the best impression on people. Og han har latt seg roaste av komikere. Because face it, Biebs, you become a cocky little shit. You are the King Joffrey of pop. I think it's just cool to, like, be able to laugh at yourself, you know? Mm-hmm. I've done some things that might not have been the greatest. Really? Nothing just, comes to mind. I don't know what you're right? talking about. I'm not that person to say I don't give a f***, you know? I'm not that kid. I'm the person who genuinely cares and... Drei type Justin Bieber! Gisle, hva er verste skandalen hans, synes du? Du er enig i Miami-fyllekjøringen? Ja, den er ganske... Det som er litt morsomt med Miami-fyllekjøringen er jo at pappa var med på det. Oh. Ja, han var jo med på å koordinere. Han var med på å koordinere turen, ja. Da ble det litt sånn ekstra. Det tenker sikkert mange. Altså, så masse skandale. Hvilken oppdragelse har egentlig Justin Bieber hatt i dag? Ja, du, altså, jeg er jo veldig fan av Justin Bieber, men jeg er ikke så nerd at jeg vet hvordan oppdragelsen hans er. Nei. Beklager, men det jeg kan ha sett utifra den Never Say Never-filmen, da, min favorittfilm, elsker den filmen, er jo at det virker som en ganske normal oppvekst med fine foreldre. Men faren virker litt koko, eller? Faren er koko. Ja, han har jo gjort et par rare ting. Crazy. Han er off the chain crazy, sier Vegard. Nei, men jeg tror på eksempel den tweeten han tweetet om nakenbildet til Justin. Ja. Der han sa at han... What do you feed that thing? Hashtag proud daddy. Han kalte sønnens penis for en anaconda, tror jeg. Han kalte sønnens penis for en anaconda. Han hintet i hvert fall om det. Ja, det er litt sånn spekula. Det er litt rart. Men jeg føler at kanskje bare prøvde å liksom backa han og er kul og liksom dysse det ned at det ikke var så ille da. Jeg vet ikke. Nei, det var helt... Ida, vi... Hva? Han er crazy. Ja. Ok, greit. Ja. Men, altså, det her er en sånn klassisk greie at barnestjerna outrager og blir litt gæren i den alderen av Justin Bieber. Hvordan ser du for deg Justin Bieber om 10 år, Vegard? Jeg tror han har tatt overdose. Nei. Der kom klipp ut dette. Altså, selvfølgelig ikke. Jeg tror for det første at han kommer til å være dollarmilliardær. Ja. Han kommer til å være søkkrik. Og så tror jeg han dropper sånn et feteste album ever. Og så tar han det litt cool. Ja. Og så lever han livet sitt videre. Så vi tror ikke at det kommer til å gå helt liksom, nedover? Altså, gærent for Justin. Han kjøper en egen øy som heter The Bieber Island. Ja. Jeg tror ikke det. Jeg tror han har mye bra folk rundt seg. Jeg tror han liksom har rast fra seg nå. Jeg håper det i hvert fall. Ja. Bortsett fra faren, da.
Bortsett fra faren, ja. Han må vi gjøre noe med. Så vi håper at det går bra for Bieber. Ja, det går bra. Ja, jeg tror det. Yes, enig. Men apropos skandaler, for det var noen bilder som spredde seg som ild i tørt gress for to uker siden, nemlig da Justin Bieber var på kjærlighetsferie i Bora Bora, og noen nakenbilder lekka ut på internett. Har dere sett bildene? Ja. Ja, dere har det. En dame som ikke har sett bildene, det er Sophie Elise, og sånn reagerte hun da vi visste dem til Sophie Elise. Se her. Sophie Elise, hvor lyst har du til å møte Justin Bieber? Jeg har jo veldig lyst. Det har vel egentlig alle lyst til, men jeg tenker det kommer vel en eller annen gang også hvis jeg virkelig setter meg inn for det. Men det hadde vært en kul greie, liksom. Hvorfor har du så innmari lyst til å møte Justin Bieber? Jeg vet ikke. Man vet vel aldri egentlig hvorfor man har lyst til det. Det er jo bare en fascinasjon man har overfor veldig kjente mennesker, som jeg også har. Har du satt deg et lite mål om å liksom bli dame hans, eller? Nei, det har jeg jo ikke gjort. Da, nei, det hadde jo vært litt for tight, sier jeg. Litt for tight, for jeg vet ikke hvordan han er som person. Jeg vet ikke om vi klikker. Tror du han hadde likt det? Vær helt ærlig. Nei. Altså, han har jo så mange som på en måte vil at han skal... Ja, han har sikkert likt meg. Er han på freepass-lista di for Robin? Nei, det tror jeg ingen er. Så, nei. Så du nakenbildene av henne som ble spillet på nettet? Ja. Hva synes du om det? Nei, jeg så bare dem sensurerte. Har du gjort researchen din? Nei, men du har vel dem, kjenner dere. Jeg kan vise deg etterpå. Ja. Vil du se noe? Ja, ok. Å, jeg synes ikke det der så veldig bra ut, egentlig. Det burde jeg kanskje ikke si, men det der så jo ikke noe særlig ut. Hvorfor ikke? Altså, man ser den jo nesten ikke for det første. Nei, gud, nå kan jeg jo aldri møte den, for nå har jeg stått og sagt sånn her om... Om Justin Bieber sin penis. Men nei, det var ikke noe. Hva synes du om at faren hans gikk ut og twitteret etter å ha sett bildene? Stolt pappa, hva er det du mater den tingen der med? Det er litt kvarm. Gjorde han det? Wow. Det er ikke bra. Nei, det er jo litt sånn perverst, synes jeg. Det var Sophie Elise som fikk se nakenbildene av Justin Bieber. Og sorry, vi skulle gjerne ha vist dere nakenbildene, men fordi at vi har noen strenge sjefer og kjedelige presseregler å forholde oss til, så får vi ikke lov. Men søk på internett, du finner dem sikkert. Ble dere like lite imponert som Sophie Elise når dere så ville han? Jeg var kjempeimponert. Martin, hva synes du da? Jeg synes jeg var imponert, ja. For du har vel sett usensurert, ja? Ja, jeg synes det usensurert. Vegard, hva synes du om bildene? Ja, jeg husker det så godt jeg fikk de bildene tilsendt til meg, for at jeg hadde akkurat snakket dagen før at jeg hver dag googler Justin Bieber dick pics. Ja. For jeg håper en gang at det kommer opp, liksom. Så var det et tegn fra over, så kom det gave fra Gud. Og jeg ble veldig overrasket. Jeg ble sånn, dæven. Ja. Men altså, nå er jo de bildene her ikke å finne på internett. Det er blitt fjernet overalt. Tror vi Justin Bieber er sinnet eller stolt over at de bildene her florerer ut på internett? Jeg synes han burde være stolt, ja. Jeg synes så bra ut. Men han ble sinnet, ble han ikke det? Hæ? Ja, men det er jo sånn som skjer, tenker jeg. Ja, folk venter egentlig bare på det. Men altså, kjenner seg sier ofte at det blir sinnet og fra seg fordi at nakenbildet har lekt på nettet, men så går det egentlig ganske greit for det likevel. Han forsvarte faren sin, da. Han gjorde det. Han synes det var hyggelig at faren støttet han. Ja. Men vi må, altså, Sophie Elise snakket jo om at hun trodde at Justin Bieber hadde digget Sophie Elise. Tror du Justin Bieber hadde digget Sophie Elise, Ida? Jeg tror vel egentlig ingen gutter digger jenter som har sagt at de har liten tiss. Ja. Så jeg tror sjansene sånn sett nå er... Ganske dårlig. Ganske dårlig. Det kan være at han har lyst til å... Altså, han hadde jo akkurat badet, tror jeg. Det kan jo være at han har lyst til å bevise en, liksom, at han kan ordne opp. Ja. Jeg krysser fingrene for at Justin Bieber digger Sophie Elise, og at hun ble hans Oslo-flørt. Det hadde jo vært litt fett. Eller Ida. Ja. Eller meg. Eller Vegard. Ja. Eller Gisle. Eller Gisle. Alle skal med. Apropos damer og kjærlighet for Justin Bieber. Elsker dama tydeligvis. Altså, vi har lest 1000 gang om hans forhold til Selena Gomez, som har vært av og på med siden 2011. De har vært så mye omtalt at de til og med har fått sitt eget navn, nemlig Jelena, som jo høres ut som en russisk skiskytter, men det er da ikke. Det er navnet på Justin og Selena. Og siden den gang har det vært masse andre folk også. Vi har hatt supermodellen Gigi Hadid, vi har hatt Kardashian-søstra Kendall Jenner, og Hailey Baldwin har vært ryktes om å ha vært romantisk med Bieber. I 2014, da han fyllekjørt, så var det Uber bad girl Chantel Jeffries som satt på med en i byen. Hun har vært arrestert 5 ganger, en gang for knivstikking. Veldig, veldig dårlig navn det her. Så veldig, veldig bra at Bieber kvittet seg med hun. Men nå er det kun en
dame som gjelder, og det er britiske Jade Pierce, som han møtte i London i mai. Og da Justin Bieber så denne Instagram-profilen, så tenkte han, send hun en direkte melding. Det gjorde han, og siden den gang har de vært av og på. Og ifølge Jade Pierce sin Snapchat, så ser det ut til at de to her koser seg veldig, veldig masse sammen. Bare se her. Made it. Yay, we made it to the top. He carried me halfway through, but that's fine. I'm snapping. Snap it up then. I said it a long time ago. You didn't send it. I did send it, look. Det var Jade Pierce som også var på Bora Bora sammen med Justin Bieber. Du fulgte Jade Pierce før hun ble møtt Bieber, ikke? Ja, for research purposes så gjorde jeg det. Fordi hun er knyttet til kollektivet Miami som heter Taz Angels, som er veldig store på Instagram. Aha. Med sånne liksom, glade jenter. Ja. Så jeg visste hvem hun var, og hun hadde en profil som var mye mer frekk og freidig enn det dere viste her. Hun slettet alle bildene, de grove bildene sine, da hun ble kjæresten til Bieber. Kanskje det er Bieber som sa det, da? Ja, kanskje han sitter for mye. Ja, det er, Bieber, det er litt too much. Frekk. Ja. Men ser vi noen fellestrekk mellom damene Bieber har datet, Gisle? Altså med Sophie Elise så ser man et trekk, for hun er også veldig barmfager, hun Jade Pierce. Ja. Så det kan jo være positivt. Barmfager i kvinner liker den. Ja, Selina er kanskje mer vanlig, men det, kanskje det er en ny greie hans da, at han er i sånn puppeperiode nå. Hvordan tror dere Bieber er sin kjæreste i dag, Vegard? Jeg tror han er en veldig bra kjæreste. Nei, men jeg tror han er litt sånn... gjør liksom mye gøy alle ting, og så tror jeg egentlig han er veldig snill. Ja. Litt sånn a bad boy og snill samtidig. Men myk samtidig. Den beste kombinasjonen! Altså, perfekt. Perfekt. Du har jo kjæresten, men kunne du ha blitt kjæresten med, hvis Bieber hadde spurt? Jeg føler meg litt for gammel, ja. Så jeg blir liksom redd for å si noe feil. Men hvis han hadde vært litt eldre, eller jeg litt yngre, så hell sier jeg. Hva med deg, Vegard? Herregud, jeg er jo gæren. Jeg blir så sur på henne der. Du hater Jade Pierce? Ja, litt. Ja. For jeg blir sånn, hvordan skal jeg komme inn i kretsen hans? Har du tips, liksom? Du må bruke tida når den er i Oslo. Ja. Men også masse damer han har hatt, men vi har jo også lest en rekke saker og nyhetssaker som hevder at Justin Bieber har en såkalt sånn kiss-and-tell-kontrakt med damene han datet. Det vil si at alle som involverer seg romantisk med Justin Bieber, være det sånn litt klining eller kanskje litt mer, må signere en kontrakt på at de har taushetsplikt på ikke snakke om det i media etterkant. Er dette vanlig blant kjendiser? Ida, har du det? Jeg hørte at Kanye West også har det. Har du? Alle har vel det, Selena Gomez. Det gir jo mening, da. Gjør det ikke det? Har du det, Ida? Du er godt profilert. Nei, jeg har ikke det. Du har ikke det. Men altså... Gisle, du var programleder for Because the Night, sier jeg til den. Patti Smith-sang, det er ikke programmet ditt på VGTV. Bring on the Night. Bring on the Night på VGTV. Der du turnerte med superstjerner som Kygo og Matoma, så du noe til det her kontraktet? Jeg så ikke noe kontrakt nå, men jeg føler at vi har en sånn usignert kontrakt om at jeg ikke skal snakke så mye om hvordan det var på turné med dem. Oi. Det var ikke alt vi kunne ta med, men de var ikke... Du så ikke noen sånne kontrakter? Nei, det var ingen kontrakt. Kunne dere ha signert en sånn kontrakt hvis dere hadde... Ja. Absolutt, ja, jeg tror det. Men det er så rart og fascinerende å se liksom sånne regler for liksom sånn, før du får lov til å snakke med han, så må du gjennom liksom sånn juridisk møte, liksom. Det er, jeg vil være i den personen. Det gir jo mening. Tenk om liksom alle jentene han hooket opp med skulle gå ut og fortelle om det. Det blir for dumt. Men hva med den ene hora? Nei. Det er ikke lov å si. Å, ja, den ene prostituerte som tok bilder av han lå i senga, så... Hæ? Dere, har du gjort? Jo, jeg så det, men det er jo ikke sikkert at det var sant, da. Jo, jeg tror det var sant. Du tror det var sant. Og da har hun tydeligvis ikke signert en sånn kontrakt, for hun liker jo det. Det kan jo være at kontrakten ikke kommer første kvelden. Det kan være at den kommer liksom senere dagen etter, og kanskje han glemte det før han dro. Hva slags straff får man om man bryter kontraktene? Det er vel en stor bot. En stor bot? Du blir slått med $1 million. En million bag. Ned dyktet de trappene. Vegard, hvis du møter Bibi, vær snill, bryt kontrakten og få komme og fortelle i panelet. Okay. Okay, bra. Grunnen til at vi er samlet her i dag er jo for at Justin Bieber skal ha konsert i Oslo. Har dere billett? Ja! Det er bare Ida som har billett. Skal vi... Nei, jeg har billett. Har du... Jeg har billett. Jeg skal kanskje... Alle sammen, tusen takk for meg. Det har vært veldig hyggelig. Adjø. Vegard, kom tilbake. Vegard, har du ikke billett? Kan noen trøste meg? Jeg har ikke billett. Jeg vet ikke hvordan jeg får tak i det. Du, det er helt umulig. Jeg føler meg som verdens heldigste som har fått billett. Fordi det er ikke lett, altså. Ja, for det har vært veldig vanskelig å få tak i billett. Vi er veldig heldige vi som har billett her. Men hvis dere var ung og superfan, Vegard, du er jo ung og superfan, hvor mye hadde dere vært villige til å betale for en billett til Justin Biebers konsert i Oslo denne uka? Og det hadde ikke vært så mye. Nei. Det hadde kanskje vært sånn 500-lapp eller noe. Jeg hadde betalt alt jeg hadde, men når du er
14 år, så har du kanskje ikke så mye, da. Men hvis jeg hadde jeg ikke 14. Hatt, hadde, nei, hvis du, for eksempel hvis man nettopp har konfirmert seg og fått sånn 30 000, ja. Så det er lett bare brukt konfirmasjonspenger på det. Yep. Støtte, absolutt det. Mm. Noen som i alle fall betalt i dyre dommer for å få Justin Bieber-billett, det var de som var med på auksjonen under P3-aksjonen, for der lodda de da, da solgte de da billett til Justin Bieber-konserten, og en såkalt meet and greet, der en fan får møte og hilse på Justin Bieber. Se her. Det er altså en meet and greet med Justin Bieber og to billetter til den konserten han skal holde i Oslo om en liten stund. 29. oktober skjer det på Chateau Neuf i Oslo. Det er altså så yber mega eksklusivt. Ja, og den ligger altså på 78.900 kroner. Oi, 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 nå er det noen, en heldig jente eller gutt som skal få en fin julegave. Det er skikkelig, ikke, og jeg håper ikke jeg får den gaven til jul. Her, god jul, gratulerer. Her har du billetter til konserten som var. Grunnen skulle gå om neste år. Der forsvant Justin Bieber. Der forsvant han ut. 78.000 gikk Justin Bieber for, ja. 78.000 gikk Justin Bieber billett for. Var det du som bidde i det? Nei. Søkkerik Holmenkollen-far, er det som gjorde det her? Ja, for vi prøvde jo å ta kontakt med de som auksjonerte borte, og de spurte om de som kjøpte billetten hadde lyst til å stå frem med navn og snakke om det på VGTV, men det hadde de ikke lyst til. Nei, skjønner jo det. Hvem tror vi har byttet på den billetten? Det er en rik pappa. Ja, det er som det. Bare, er det? Eller i hvert fall en... Kanskje han ikke er rik. Tenk om det er, tenk om det er en pappa som har brukt liksom alle sparepengene sine. Nei, det går bra. Jo, men det kan jo hende. Vet du hvor desperate de jentene er? De sitter sånn... Og bare... Jeg kan livet mitt av... Hvis ikke det. Hvis Ida hadde vært datta, du hadde vært faren din. Så hvor mye hadde du punget ut av Gisle? Jeg vet ikke, altså. Ja, jo, altså, de bruker sikkert sånn her. Jeg blir mobba på skolen. Jeg klarer ikke å leve hvis ikke jeg får den billetten. Men jeg tror at det er en sånn Øystein Strauss-betalen som er betalt til datteren sin. Altså, det er ikke noen finanskjennelse. Stordalen. Stordalen. Det er Stein-Erik Hagen som har kjøpt. Nei. La oss håpe det er en som hadde i utgangspunktet mye penger, da, som ikke har brukt opp alt. Men det er jo ikke alle som bruker penger på å få billetter til Justin Bieber, fordi det har jo vært en rekke konkurranser der folk har hatt mulighet til å vinne Justin Bieber-billetter. Og hvordan ser det egentlig ut når en tenåring får vite at de har vunnet billett til Justin Bieber? Jo, Anna og Sille Kristine vant fra Expert og Samsung, og Maria vant fra Radio Energy, og sånn så det ut. Hei, kjære Maria! Ligger du her og sover, du, da? Du, skjønner du hva som er i ferd med å skje nå, eller? Ja, jeg tror det. Maria, vi har lyst til å gi deg billetter til den eksklusive Justin Bieber-konserten i Oslo. Å, herregud. Seriøst? Ja, seriøst, alle. Jeg har vunnet billetter. Nei! Jo, Energy er hjemme hos meg nå. Hei, Aurora! Se her! Aurora, vi skal se Justin. Herregud. Jeg må få en klem av dere. Ja, selvfølgelig. Du, gratulerer. Du, gratulerer. Hva mener du? Tenk på det, Emma. Ida, nei, ble helt satt ut. Nei, ja, jeg synes det er... Oh. Hvorfor synes du det er så rørlig? Du snufser deg. Nei, det er... Jeg, altså, folk som blir glad, ja. Er veldig rørt da. Spesielt når de er litt unge. Hvorfor ser du til Bieber? Ja, ja.
Vi i panelet har fått et hundretals forespørsler om har dere billett å gi oss, og hver gang må vi si nei, det har vi dessverre ikke. Men en rekke andre har fått billetter å dele ut, som Petter Northugs blogg. Det du trenger å gjøre for å vinne de her billettene, er å svare på 5 spørsmål om videoen her på Northug TV, og sende dem inn til oss. Spørsmål nummer 1. Hva hadde jeg i matpakken min på tur til Valsenales? Spørsmål nummer 2. Hvem vant bortsjakampen mellom meg og Erna Solberg i Oslo? Spørsmål nummer 3. Hvem vant brødreduellen mellom meg og Even i bordtennis i Stelvio? Spørsmål nummer 4. Hvem av talentene i Norges fremtid sier at du trenger hjelp i skøyting? Spørsmål nummer 5. Hvordan TV-program er det jeg og Hans Olav Lahlum aldri vil stille opp i? Og det fikk jeg lyst til å slå til Northug, altså. Hvorfor det? For så var han på brød. Han må jo ta noe enklere. Hva slags rulleski han går mellom? Jeg synes det var ganske bekmørt. Det er ganske bekmørt. Men jeg likte hvordan de filmet det. Liksom, det var jo artig da, ja. Med de forskjellige scenene. Eller, nei, det var ikke det. Det rister på det. Det er ikke det. Men jeg er så veldig glad i Petter Northug. Fan av han. Ja. Så jeg tør ikke å si noe. Ble du rørt, eller? Nei, jeg ble ikke rørt. Du ble ikke rørt. Men jeg vil liksom... Vi har aldri møtt han, så jeg vil liksom ha det. Ja, altså, Petter Northug, fin fyr. Men altså, greia, her har Justin Bieber fått billetter. Altså, her har Petter Northug fått billetter til Justin Bieber. Han kan bruke det her til å glede unge fans. I stedet for så bruker han det til selvpromotering og økende bloggtall og kjedelige spørsmål om matpakke. Han har blitt 50 år, eller? Ja, det var størselig. Det var størselig det her. Mm. Men for the record, jeg også er veldig glad i Justin Bieber. Nei, jeg mener Petter Northug. Norges Justin Bieber. Petter Northug. Ja. Har dere sett noen andre dølle konkurranser utom Justin Bieber-billettet? Ja, når jeg skal inn på nettbanken min, så må jeg klikke meg forbi ansiktet til Justin Bieber. Det er litt pussy. Det er litt pussy. Mm. Vegard, du signerte ikke medlemskap på Fresh Fitness for å være med i konkurransen om å få... Nei. Det ville jeg aldri gjort. Så, det er grenser. Herregud, jeg kan kutte en arm, men Fresh Fitness, da må vi gi det. Du roer deg ned. Altså, med andre ord, skjerp dere med de her teite konkurransene, spesielt du, Northug, selv om vi egentlig er litt misunnelig på at du har billett. Og, love you, Northug. Morgan Sulele er kanskje ikke like populær som Justin Bieber, men han fikk masse fjortisjenter og gutter til å hyl av begeistering i sommer da han gjorde stor suksess med låta Bare Min. Og hva er vel da mer naturlig enn at Morgan Sulele coverer Justin Bieber på norsk for VGTV-serien? Ingenting, se her. Hvis du blir min kjæreste, la jeg deg aldri gå. Gå rett ned på knærne, du er alt jeg tenker på. Og jeg kan være villmann hvis det er det du tenner på. Hvis du blir min kjæreste, la jeg deg aldri gå. La jeg deg aldri gå. Hvis du blir min kjæreste, så skal jeg være snill. For når du tar av klærne, så gjør du meg helt vill. Jeg kan være Romeo, du kan være Julie. Og hvis du er klar, så kan vi gjøre det umulige. Swag, swag, ah. For du gjør meg gal, og du elsker hvert minutt av det. Swag, swag, ah. Så la meg hviske deg i øret ditt. Så la meg bli den du klager til. Så la meg si deg nå. Hvis du blir min kjæreste, la jeg deg aldri gå. Går rett ned på knærne, du er alt jeg tenker på. Og jeg kan være villmann hvis det er det du tenner på. Hvis du blir min kjæreste, lar jeg deg aldri gå. Lar jeg deg aldri gå. Lar jeg deg aldri gå. Så la meg hviske deg i øret ditt. Så la meg bli den du klager til. Så la meg si deg nå. Hvis du blir min kjæreste, la jeg deg aldri gå. Gå rett ned på knærne, du er alt jeg tenker på. Og jeg kan være villmann hvis det er det du tenner på. Hvis du blir min kjæreste, la jeg deg aldri gå. La jeg deg aldri gå. La jeg deg aldri gå. La jeg deg aldri gå.
Fint, ja. Ja, bra. Ja. Justin Bieber breaka jo via sosiale medier, altså YouTube, og siden den gang har han fortsatt har posisjonert seg på sosiale medier som Instagram og Snapchat. Her en knippe av Biebers highlights. You're stressed out, having a long day? Just have a midday nap. Should I keep my hair long like this? Or should I cut it a little bit so it's like before? Easy question, easy question. Hat backwards like this, or a little bit, it's still backwards, but a little bit down. Ha, I'm Rick the Sizzler, reporting for duty. Who are you guys encouraging today? I encourage you to encourage somebody. Wake up in the morning and I ask myself, is life worth living? Should I blast myself? Words from Tupac. Long trip, long days, finally done. Thank you for all the support and the love. You guys are awesome. Det var Justin Bieber på Snapchat. Følger dere Justin Bieber på sosiale medier? Ja. Instagram. Ja, Insta, Twitter. Hæ, dere må følge på Snapchat? Ja, bare, jeg følger bare Kardashian på Snapchat. Jeg har en sånn policy. Jeg følger kjæresten hans da på Snapchat. Han har jo ikke kjæreste. Ja, ok da, du vet. Jeg kjenner du synes det kult på det Snapchat i dag? Veldig, men han legger ut alt for sjeldent. Men jeg kjenner at hver gang det står at han har lagt ut, så blir jeg sånn... Kiler det? Setter jeg litt ekstra tid til å se på det. Det er Er sosiale medier veldig viktige for Justin Biebers karriere og suksess? Nei. Ja. Er du klar over mange million followers han har, eller? Jo, han når jo til mange, han får promotere. Men ja, i starten så var det litt mer personlig for han. Da skrev han litt til fansen og sånne ting. Nå tror jeg, nå er det mest for å vise seg fram og kjøre barisbilder og litt mer sånn, og promotere ting. Ja. Så, men viktig har det vært. Hva tror du han kommer til å legge ut fra Oslo, hvis det er noen han har legget herfra? Jeg tenker at det burde være liksom et eller annet fint landskapsbilde. Ja. Helt enig. Men vi vet at han kommer til å vise hysteriske fans. Men, jeg tror at han kommer til å være sånn at han tar bilder når han ikke er i Oslo lenger og bare, thank you Oslo. Ja, du tror det, ja. Ja, for det er det mange som gjør. Ja, det er litt kjedelig. Ja, jeg vet det. Sånn, I'm in New York now, but thank you Oslo, it was great. Eller ingenting. Ja, eller ingenting. Og så burde du legge til med en sånn geotag, så kan folk springe, så hadde Justin Bieber la ut på, det er jo Instagram. Da, ja, for faen, er, hvor fort kan man egentlig, hvor fort kan ikke en 40.000 14-åringer forflytte seg? Veldig fort, veldig fort. Det er gøy å teste ut. Tror dere Justin Bieber styrer sine egne kontoer, eller andre som gjør det for han? Jeg tror han styrer det selv. Jeg tror Twitteren hans er andre også, for det er mye promogreier der. Ja, ok, men du tror han styrer Snapchaten selv? Ja, Snapchat er helt Snapchat er han. Men Instagram er kanskje litt andre også. Hvem er det som styrer for nå, tror du? Hvis det ikke er Justin Bieber. Ikke faren. Ikke faren. Egne ansatte, sosiale medier. Sosiale medier ansatte, ja. Ja. Men han er flink da på sosiale medier. Helt ok. Ja, han er det. Ja. Og det er jo for 100.000 bilder og videosiden, så var jo det aller første Justin Bieber la ut på sosiale medier. Det var jo på YouTube, der verden fikk se for første gang. Her er en liten ønskereprise. Girls on your heart, and oh. Så søt. Og flink. Og flink. Og vel fortjent at vi kaller den verdens største popstjerne. Ja. Han fortjener det. Han kan bli en slags Michael Jackson. En slags Michael Jackson. Men dere, vi kjefta jo litt på Northug i stad for å ha en døll konkurranse, og vi må jo ha litt selvinnsikt. Vi i panelet har også masse dølle konkurranser. Forrige uke så loddet vi ut 8 Dime-sjokolader til de som sendte oss kysseselfies på Snapchat. Denne uka har vi hatt konkurranse om at noen kan vinne Bieber-barometret vårt, som egentlig er en Bieber-klokke, mot at dere sendte oss gøyale selfies, så er det spent på hvem som vil. Jeg hadde så håpet at den var til meg. Ja, sorry, alle vi som sitter her skal kysse den, så det blir litt mer sånn ekstra. Det var kult da. Det er litt svett den poseringen da. Ja. Og vinneren av Bieber-klokka, det er da O. Martine! Gratulerer med Bieber-barometret!
Det var egentlig det vi rakk for i dag, men dere må huske på å følge oss på Snapchat, fordi at denne uka skal vi oppdatere masse om Justin Bieber, og dere må sende oss Snapchat hvis dere ser Justin Bieber, hvis dere har en anelse om hvor Justin Bieber er, hvis dere er på konserten. Send oss videoer, send oss bilder. Det var det vi rakk for i dag. Tusen hjertelig takk for at du så på. Tusen hjertelig takk for at dere kom. Kan vi ta en selfie? Yeah! Yay!